I denne filmen kan du lære å søke med and og or. Når vi søker i databaser, bruker vi søketermer som kombineres med og eller, and og or. Dette gjør vi for å øke eller begrense antall treff til en relevant mengde. På søkespråket kalles dette bolske søk. Når vi søker med and eller or, det viktig å holde tunga rett i munnen. For hva skjer når vi søker med and? Øker vi antall treff? Nei, det faktisk omvendt. Hvis vi søker på flere termer og setter and imellom, begrenser vi treffmengden, slik at vi bare får treff på materialet som inneholder alle termene vi har søkt på. Når vi bruker or, det omvendt. Søking med or øker antall treff, slik at vi samler alt materialet som inneholder en av søketermene. Søking med or brukes for å søke på mange ulike varianter av et begrep, altså synonymer. Or brukes for å fange opp flest mulig uttrykk som beskriver det fenomenet vi interessert i, siden vi ikke kan vite hvilken term som brukt i databasen. Når vi har samlet alle synonymene med or, har vi fått en mengde som skal dekke alle relevante treff. Flere treffmengder kan kombineres. Da bruker vi and for å finne de treffene som inneholder minst en variant av hver av de termene vi interessert i. Men jo flere søketermer du kombinerer, jo større sjansen for å gå glipp av relevante treff. Som regel det nok å kombinere to eller tre mengder. Jo flere and du legger til, jo færre treff får du.